seg litt sammen, og han skal skrive under i Nobelprotokollen. Det er noe av det mest formelle en gjør. Her takker han for prisen, og så vil han motta et bevis på at han får disse 10 millioner svenske kroner i premie, eller i pris. Etterpå så vil jeg få en liten tur rundt i huset. Han skal helse på staben, og han skal se bilder av de tidligere prisvinnerne, før han